Da vi inne på Clarion Hotel på Fremskrittspartiets landsmøte 2018, og jeg så heldig å ha med meg vår aller nyeste justisminister, Tor Mikkel Wara. Velkommen. Tusen takk skal du ha. Jeg må si, det var veldig morsomt å se deg på scenen på landsmøtet i går, når du talte til Røsla. Hvordan var det? Det var veldig morsomt. Det var veldig, veldig gøy og hyggelig. Jeg synes jeg fikk en varm og god mottagelse, og jeg har jo egentlig gledet meg til å gjøre det. Ja, så det så ut som du koste deg der oppe, rett og slett. Ja, men jeg gjorde det. Jeg koste meg. Jeg synes det var så hyggelig. Jeg hadde fått så god stemning av å være på landsmøte, møte folk, snakke med folk, at jeg så frem til å gjøre det. Det gjorde jeg virkelig. Ja, for det virket jo, som du selv sa, du hadde jo bare vært en tur borte på do, og det virket som du var varm i trøya. Ja, jeg har vært borte 25 år, men jeg synes folk var der like hyggelig og like møtekommende som sist, så jeg synes jo det var en følelse av å bare ha vært ute en bitteliten tur, og så komme tilbake igjen og fortsette der hvor jeg var sist. Mm. Men litt om historien her, altså du var jo med i FRP på 80-tallet, og var med å bygge organisasjonen og sånn, og så ble du vekk i mange år og har jobbet mye i PR-bransjen. Ja. Hva vil du si de største forskjellene mellom PR og politikk? Ja, altså det vesentlige forskjeller. Noen positive, og noen liksom bare viktig å gjøre i seg selv. Husk at når jeg var ung politiker og drev med, så var du veldig eksponert. Og da var jo Fremskrittspartiet et lite opposisjonsparti som gjorde hva som helst for å komme i media, og jeg gjorde hva som helst for å komme i media. Så når jeg slutta i politikk, og jeg slutta først og fremst fordi jeg hadde lyst til å gjøre noe annet. Jeg hadde en god og hyggelig avslutning med Carl I. Hagen, hvor jeg sa at nå vil jeg gjøre noe annet, og så våkner jeg opp en dag, 65 år, og har aldri gjort noe annet enn å drive politikk. Det som skjer når du går ut av det, er at det ene er at du får lov å være litt anonym. Så at jeg har fått lov å være anonym, jeg får lov å ha en familie og jenter som er oppdratt, og uten at jeg var kjent. Og det er i seg selv et poeng. Så er det en nyttig erfaring for enhver politiker har vært i næringslivet. For det er klart, det er nok sånn at mange og mange politikere nå, og kanskje flere og flere, har ikke gjort noe annet enn å drive med politikk. De har bare vært politikere fra de var 18 år til de blir 68. Og det tror jeg, det er ikke om noen har det, men det er tap hvis alle blir sånn. Så alle burde komme seg ut. Ja, og det, vi ser jo det jo, altså det blir flere og flere såkalte broilere i politikken. Mm. Og hva tenker du, hva er litt farende med det hvis det blir for mange? Nei, faren er jo selvfølgelig av at du mister en viktig del av forståelsen med hva det er å være ute i næringslivet og i arbeidslivet. Og det er jo at folk flest starter jo liksom ikke med masse penger. Så, altså, vet du hvordan er politikk? Det er at du får masse penger, du har et budsjett for året, og bruk dem opp. Når du er i næringslivet så har du ingen penger når året begynner, du har bare de pengene du klarer å tjene. Og da får du et viktig fokus, men dette er jo også en motor i samfunnet. Drivkraften mot å få ting til å gå rundt og tjene penger er en motor. Den har næringslivet, den har du selvfølgelig ikke i det offentlige sektor, for du har liksom fått en sum penger til disposisjon som du ikke må tjene. Det gjør noe med det. Hvordan, nå har du jo vært justisminister i noen få dager eller få uker, holdt jeg på å si. Hvordan har det vært å tre inn i maktens korridorer? Det har vært veldig interessant. Det er mye å gjøre, høyt tempo, men det gir også mye energi. I den forstand av at det er interessant å få lov å gjøre noe du har lyst til. Nå er det jo sånn at jeg har jo ikke jobbet veldig mye med justispolitikk før, så det må jeg lære meg. På en annen side så har jeg egentlig ikke noe prestisje her. Jeg kan liksom tilnærme meg det helt sånn fritt og prøve å finne ut hva som er fornuftig å gjøre. Jeg blir ikke møtt med mine egne uttalelser. Er det noen ting du allerede har bitt deg fast i og tenkt, her må vi slå til å gjøre noe spesielt? Ja, altså det, først av alt så tror jeg det er viktig å huske på at jeg kommer i en rekke av FRP-politikere som har gjort en veldig god jobb. Anders Anundsen, Per-Willy Amundsen og Sylvi Listhaug har vært fantastiske. Så det er ikke sånn at de har gjort noe feil som man skal rette på. Det er tvert imot viktigere at jeg bare fullfører de gode prosjektene de har satt i gang og får dem i mål. Så ser jeg jo også, jeg har reist litt rundt og besøkt litt politidistrikter, og jeg spør ulike eksperter om dette med at vi får denne frykten for parallellsamfunn i Norge som vi har fått i Sverige. Ja. Og det spørsmålet jeg stiller det hele tiden, ja, men hvem er det som har lykkes da med å unngå dette? Har de gjort det i London, eller i Paris, eller i Göteborg, eller Malmö? Og svaret er alltid at ingen har lykkes. Det er en utfordring, for det betyr at vi skal lykkes på et område som ingen andre har lykkes i.
riktig. Oslo skal ikke bli sånn. Vi er ikke blitt sånn enda, men vi har en fare for at det kan bli Oslo i andre byer. Så vi skal få til noe ingen andre har fått til, og det er en formidabel oppgave, men vi skal få det til. Ja. Og når du da står overfor et sånt enormt potensielt samfunnsproblem, ja. Hvordan tenker du, hva det første du liksom gjør i en sånn prosess? Det første jeg tenker er at vi har våre verdier som ligger til bunn. Dem skal vi ikke kompromisse på. Norge er Norge. Det andre jeg tenker på det at hvordan kan vi rett og slett kunnskapsbasert finne ut av det her. Fordi at det både politiet, og det viktig å slå ned på overgrep, men det også en blanding med skole, barnevern, kommunalpolitikk, alt sammen for å hindre at vi rekrutterer unge mennesker inn i et sånt samfunn. Mm. Det vil alltid være kriminelle i et samfunn, det vil alltid være gjenger. Og dem skal vi fokusere på. Vi må også passe på at ikke disse gjengene klarer å rekruttere flere. Ja. Ja, ja. Og det er jo litt også interessant, fordi det er jo, da du gikk ut av politikken, så var du jo kjent som en sterk liberalist. Mm. Og det er kanskje noen i partiet eller ellers som har tenkt sånn, åh, skal vi ha en liberalist nå som justisminister? Hvordan skal dette gå med innvandring og integrering? Ja. Har du møtt noen av sånne reaksjoner? Ja, det nok sikkert noen som spør det. Eller for å si sånn, jeg ville stilt det spørsmålet hvis jeg så at jeg kom inn. Og til det er det to ting å si. På innvandring og flyktningepolitikken så fortsetter den som før, og den må være streng, og mye strengere enn jeg kanskje trodde var nødvendig å ha for 25 år siden. Problemene var større, vi undervurderte det, eller for å si sånn, jeg var alt for optimistisk hvor lett det skulle gå å integrere dem. Det er mye vanskeligere. Den andre tingen som går på liberalisme, det er at jeg er jo da utpekt til å være den som skal prøve å ha statens voldsmonopol. Mm. Og det er en grunn til at du har det. Det er for å beskytte folks frihet. Det er ikke for å plage folk og irritere dem og henge etter dem. Det er for å sørge for at de får ha helse, liv, eiendom i fred mot hverandre. Og det er egentlig kjernen av liberalisme. Altså, det er derfor vi lager en stat. Det er for at folk skal få leve sine liv i frihet. Mm. Og litt av liberalismen går jo også på dette her med, det skal jo egentlig være færrest mulig lover og reguleringer, ja. Sånn ideelt sett. Ja. Kanskje litt slemt å spørre, men er det noen lover du kanskje vil fjerne? Mange. Det er så mange lover jeg vil fjerne. Men jeg skal være også ærlig at de fleste av disse lovene går jo innenfor de andre departementenes områder. For de å ha lover mot tyveri, straff, vold, voldtekt, det vil jeg overhovedet ikke fjerne. Tvert om til vi skjerper noen av de lovene. Men så er det så mye annet staten driver og blander seg bort i. Noen tulle ting. Nå har jo FRP vært god allerede i å begynne å avvikle en del av de lovene. Når jeg var for 25 år politiker, så var det forbud mot å bruke rullebrett i Norge. Og det høres rart ut, men det finnes fortsatt sånne tullelover, ja. Som vi skal prøve å få gjort noe med. Ja, ja det, vi har jo allerede gjort litt på Segway og sånne ting, så det er, men det er en del igjen, kanskje. Ja. Altså, justispolitikken har jo alltid vært FRP's kjernepolitikk, og mange vil nok si at det å ha en være justisminister i FRP, det er jo en drømmejobb. Mm. Var det justis når du for 25 år siden var oppadstormen, var det der du ville, eller var det andre ting du var mer... Nei, da tenkte jeg ikke på det, men det jeg gjorde da, jeg satt i finanskomiteen, og det fine med å være finanspolitiker, det at du er allround-politiker. Ja. Du kan ikke sitte som i finanskomiteen uten å også drive med justispolitikk, og også drive med forsvarspolitikk, og også drive med helsepolitikk. Så jeg var en veldig typisk allround-politiker som gjorde veldig mye rart, men jeg er jo helt enig med deg, dette er jo egentlig drømmejobben. Ja, jeg tror det mange som besunner deg den, altså. Ja, da, det skjønner jeg veldig godt. Ja, ja, ja. Er det noe du har grua deg litt til med å tre tilbake i offentligheten og politikken? Ja, det er jo klart. Altså, det er jo noe med at mediasamfunnet er veldig tett på og veldig nærmere og raskere. Altså, dette her med at media går 24 timer i døgnet, altså disse internettmediene som aldri stopper, ja. Det gjør jo at det blir en annen offentlighet på det som du må takle, men du vender deg til det. Men når jeg var i politikken sist, så var det jo sånn at det var jo papiraviser av bare, og da hadde jo dem en deadline. Så når deadline var gått, så hadde vi fri til neste deadline. Til dagen etterpå, så begynte vi igjen. Ja. Og når den var gått, så var vi ferdige, og var journalisten også ferdig. Ja. Men nå tar det jo aldri slutt. Nei. Og jeg tenkte å bare avslutte litt med det, fordi du har jo jobbet som PR-mann eller rådgiver og sånne ting, og da er det jo din jobb å gi råd, utforme strategi, komme med forslag. Ja. Nå sitter du på andre siden, og er den som kanskje skal motta råd og strategier og forslag. Er det en litt rar overgang?
Nei, det er faktisk ikke det. Det er sånn at, hvis jeg sier det litt generelt, så kan jeg si at mange i næringslivet burde kunne mer om politikk. Hvis næringslivet kunne mer om politikk, så ville de fatte bedre beslutninger. Men også mange i politikken burde kunne mer om næringslivet. Hvis de kunne mer om næringslivet, så ville de fatte bedre beslutninger. Jeg har jo sett på den jobben som jeg hadde, som å være liksom den som forteller næringslivet hvordan de skal forstå og snakke til politikere, men også å fortelle politikere hvordan de skal forstå og snakke til næringslivet. Jeg tror begge deler blir bedre beslutninger hvis disse to verdene, som er litt ulike hverandre, forstår hverandre bedre. Avslutningsvis, er det noe du vil si til de som nå på landsmøte, eller de som følger den podcasten her? Har du noe budskap ut til menigheten? Det er aldri for sent å engasjere seg i politikk. Det er aldri. Du kan kaste deg ut i det og drive med politikk. FRP er et fantastisk, veldrevet, godt parti som skal prøve å ta vare på alle talentene. Og så er det sånn at du trenger ikke å bli profesjonell politiker. Vi trenger også den som bare har lyst til å bidra litt grann, og så kan du godt gjøre mer hvis du vil. Men du kan til og med få lov bare være støttemedlem. Tor Mikkelvara, tusen hjertelig takk for at du tok deg tid til dette her, og lykke til videre. Tusen takk for at jeg fikk komme. Takk.